Hei sånn folkens, velkommen tilbake igjen til Euro Truck Simulator. Jeg fikk beskjed om at jeg kan gå inn på et verksted. Så jeg rygget meg bare bak ifra der som vi sto og sov, bort hit. Her er et verksted. Og det er helt riktig. Her kan jeg få bytte på plasseringen av setet. Det koster litt, men sånn er det. Så da er vi på rett side. Rett side, heter det vel. Men i dag så skal vi kjøre ifra. Nå er vi i London. Så den beste ruta nå, det er faktisk London-Praha. Og det er ganske lang tur. Kunne ha tatt til Amsterdam. Vet du hva? Vi tar til Amsterdam, og så kjører vi derifra etterpå, for det er den som egentlig betaler best per kilometer. Og ferja, den må vi ta uansett. Så vi setter den på GPS-en vår. Så skal vi se hva denne her kassa vår duger til. Å ja, England nå, ja. Stemmer. Så vi skal over her. Begynte å lure litt. Åh, det ligger masse ting i veien her. Fikk gave med søstra mi, en liten sånn creeper-figur. Med en liten TNT og gunpowder-propp til, kan du si. Så den var litt artig. Så jeg skal prøve å få til dette webkameraet mitt. Det er ikke akkurat det beste webkameraet jeg har fått tak i. Så derfor kjører ikke facecam helt enda. Jeg håper jeg får stilt det inn sånn til det går an nå, for det blir så fryktelig hakket med det. Så spørsmålet er om jeg kanskje faktisk må til å lage til, eller kjøpe meg et annet webcam. Så vi får se. Men jeg har lyst til å få opp facecam til dere, sånn at dere får se uttrykkene mine når jeg spiller. Selv om jeg er veldig steinansikt, egentlig. Skal vi se, da skal vi inn her. Plukke opp Amsterdam-lasta vår. Det er greit å ta en liten kort tur også. Hvor er den står? Der er det. Så veldig lyst, synes jeg. Hva er det jeg holder på med? Bilen kjører for fort. Den er for rask for meg. Nå er vi klar. Vi kjører til Amsterdam. Dette her er last på 22 tonn. Trykk tank igjen. Så det er nok å dra på. Glemte å blinke, men det får heller gå. Så det blir gøy å se i oppoverbakkene nå hvordan den her klarer seg. Ut av rundkjøringen. Noen som lurte på hva blinklysknappene var. Hos meg så ligger det på, altså venstre blinking, det ligger på Å, og høyre blinking ligger på den ved siden av Å-en, kan du si, altså imellom Å og Enter. Det tror jeg er alt etter hva slags oppsett dere har, men du kan mest sannsynlig gå inn, trykke Escape her, kommer ut, og så på tastatur. Sving til høyre, skal vi se. Venstre blink, og høyre blink er tødler, står der. Så tødler, det er jo da disse to prikkene. Altså, på min knapp så har jeg to prikker, så har jeg et sånt
en opp ned V, og så har det den bølga. Hvis det sier dere noe. Det er i hvert fall den knappen jeg bruker da. Og de andre lysa, de slår jeg på med K, er det vel? Nei, L selvfølgelig. Og longlys slår jeg på med K. Av og på med K. Og så kan du blinke med longlysa når du har lysa på, så kan du blinke med longlysa med J. Så det er greit å, vite. Skal vi kjøre med litt lys på i hvert fall. Han kom seg fort opp i fart, synes jeg, denne her karen her, selv om vi har 22 tonn festet bakpå. Så det likte jeg veldig godt, så jeg tror nok disse her er de neste turene vil gå ganske smurt, så lenge jeg ikke gir på gjennom svinger som her for eksempel. Men nå skal vi litt opp på bakke, så da skal vi se hva han trekker her. Dra bra på, selv om vi hadde lav fart der, så dreg han godt på, altså. Så det er kjekt. Vi har jo en del mer hestekrefter i denne her nå enn hva vi hadde i den andre. Så det skal jo... Det skal dras mer, kan du si. Så har vi litt høyere under taket. Det er litt kult. Men innvendig ser han ganske lik ut, kan du si. Bare så ser skjete. Så har vi den midtrabatten her, så har vi senga bak. Så har vi alle inne knappene. Så det er jo sånn standard Volvo oppsett på innsida. Skal vi kjenne oss forbi han her før vi skal ned? Jo, jeg tror kanskje det. Håper det. Ja, det går bra. Skal vi ta og legge oss over. Kom oss ned her. Se, nå er vi 104 plutselig. Bare bang. Så han skyter fart. Føler jeg i hvert fall. Tar vi disse gutta her på innen. Tipper vi så hadde han andre bilen tatt oss imot. Kanskje litt stygt å bruke han, men... Så det er 10 timer, men selvfølgelig 8 timer, tror jeg, eller noe sånt ferga tar. Så det blir nok et lite oppdrag det her, men så får vi begynne på... Ja, vi får se hva vi får ned i Amsterdam. Det kan jo være at det der er noen små oppdrag der også, eller korte. Som vi kanskje skal ta. Kommer du faktisk inn på... Ja, noen ganger jeg er i England. Glemmer alltid det. Så da er høyre feltet er det raske feltet. Venstre feltet er krabbefeltet. 130 snart. Jeg tror vi bremser ned litt, jeg. Siden her er 50 zonen, nei 50 miles, ja. Ok, det er jo 80. Så vi bremser ned i 80, setter på cruise control på 81, ja, det funker bra. Var det så langt til Felixstown da? Eller ja, det er jo ikke dit vi skal. Vi skal ut til den andre ved siden av deg, ja. Så vi skal over her. Nei, den veien blinker riktig vei. Harwich. Et eller annet. Jeg tror vi får forbi dette fotogreiene nå. Det er greit å ta litt med ro ned svingen her, tenker jeg. Prøv å ikke kjøre i ræva på bussen. Så vi må til å reparere fin ny bilen vår første turen. Det er jo litt kjipt. Så vi får oppføre oss litt greit.
Men facecam, ja. Jeg vet ikke om det er noen av dere som har noe erfaring med webkamera som er ganske bra. Om dere kan tipse meg om noe. Akkurat nå så har jeg kjøpt et Microsoft Live-kamera, et eller annet greier, som skulle egentlig funke veldig bra til Skype. Men som sagt så hakker det veldig. Uansett hva programmet prøver det i, så hakker det fryktelig. Så jeg har lurt på å se på noe Logitech-kamera eller noe sånt, for jeg har hørt at altså det er veldig mange som bruker det, vet jeg. Kjører ut når jeg kommer kjørende her. Uhørt! 60, da kan vi i hvert fall kjøre i 90 her. Men ja, Logitech, de har jo eget programvare også til kameraene sine. Så jeg lurer litt på, jeg må sjekke litt priser sånn i hvert fall. Men absolutt, hvis det er noen dere vet om som er bra, så bare skriv meg hva modeller sånn. Og så skal jeg ta og sjekke ut. Eventuelt så bare send meg en melding på en Facebook, eller, nei, ja, dere kan gå på Facebook også. På jpjepe. Nei, jpjepe på Facebooken, ja. Sorry, nå var jeg litt all over. Men dere kan også gå på jpjepe.com og på kontaktskjemaet der og skrive. Så det hadde jeg satt veldig pris på i hvert fall. Og det hadde jo vært gøy å få at dere fikk sett meg også til slutt. For det føler at det er den kvaliteten, altså det kan være at det er noen innstillingsgreier på det kameraet jeg har nå. Men jeg har i hvert fall ikke funnet av det til nå da. Så please du, send meg tips. Skal vi se, da skal vi til Europort. 8 timer, 8 timer akkurat faktisk. Så da har ikke vi så fryktelig lang tid, 1,5 time igjen ja, til Amsterdam. Så skal vi ta og få på lyset skikkelig her, da tok vi for meg fortauskanten, ja. Jeg tror ikke den bilen ble skadet. Vi kan vel trykke F7 for å sjekke det. Det kan vi. Der er 0% skade. Det er bra. Så nå kommer vi inn til Rotterdam, så nå må vi huske på at her er en plass der det er fartskontroll. Der går vi borti, ja. Så nå er vi kanskje begynt å... Nei da. Det går greit enda. Bare litt lakeringsskade sikkert. Ja, det er en plass bort i Rotterdam der det er fartskontroll. Det vet jeg, siden jeg har brukt å kjøre i den hver gang. Så vi skal prøve å unngå det denne gangen her. Så artig når du kjører med langlys, så bruker jeg av og til å blinke på deg. Og det så ut som når jeg blinket på en bil som jeg lå bak her inn dagen, så la han seg faktisk inn. Altså over i høyre feltet, sånn at jeg fikk kjøre forbi. Så det er en ting jeg har tenkt å teste ut litt mer. For om det bare var tilfeldig, eller om det faktisk er en funksjon i spillet, det vet jeg faktisk ikke. Selv så hater jeg folk som ligger bak meg og blinker. I alle fall når jeg ligger i kanskje litt mer enn hva jeg egentlig bør gjøre. Vi trenger ikke si hvor masse, men så skal de forbi. Så det er en smule irriterende. Her er 50-zone, og det er sikkert her den greien er, altså. Nå skal vi til Amsterdam. Åh, den svingen her. Det er denne her jeg hater. Han er så trang og tynn. Tror det skal gå bra der. Men se hva han gasser på da, han akser jo som pokker, selv med 22 tonn bakpå seg. Så han drar godt på denne bilen altså.
Love it. Og jeg ser da at folk er allerede begynt å stemme på inne på jpjp.com på spørreundersøkelsen som ligger nede til høyre. Så det er bare å scrolle litt ned, så ser dere den på høyre side, i høyre marg. Så gå inn der og så stem på hva bil dere vil at jeg skal kjøpe neste gang. Nå har jeg tatt vekk Scania, og jeg har tatt vekk Volvo. Det er på grunn av at vi har allerede to biler av dem. Så jeg vil helst oppgradere parken min med sånn at vi har litt forskjellige biler før vi begynner å kjøpe den tredje bilen av noen av de to merker der. Så det er grunnen til at den bilen, eller de to merker er vekk. Så de kommer til å komme tilbake igjen. Altså den dagen vi eventuelt treffer to mann for eksempel, eller at vi kjøper to mann-biler, da vil de nok ta vekk mannen også for å ikke kjøpe flere sånne. Så til slutt så sitter vi vel igjen med kun en bil som vi kan kjøpe, og da er det egentlig ikke vits å kjøre noen spørrekonkurranse, eller spørreundersøkelse, eller ikke konkurranse. Nå lagde jeg til en video med med hvordan du vil installere mods på Farming Simulator. Den har fått veldig god respons, det setter jeg veldig stor pris på. Så hvis det er noen andre ting dere lurer på som dere vil at jeg skal lage video, sånn infovideo om, så er det bare å si ifra, så skal jeg prøve å få lage det. Så hvis det er sånn for eksempel installering av mods på Euro Truck Simulator for eksempel. Og bremse ned litt her, så vi ikke krasjer. Nå er vi snart fremme. Der fikk vi en fartsovertredelse. Ja, jeg visste det var en eller annen plass her, men jeg trodde det var i Rotterdam. Der var. Her er en sånn ekkel sving. Men det gikk bra. Blir nå grønn da. Digger denne bilen her. Du kommer så fort opp i fart. Det er helt fantastisk. Hadde dere hatt facecam nå, så hadde dere sett meg smile. Og så rødt lys. Så nå har jeg ikke spilt mer. For å kommentere ansiktsuttrykkene mine frem til vi får webkamera, skikkelig webkamera. Så da skal vi inn, og det er inn det trange smuget her, ja. Stemmer det. Så da må jeg ligge her, og så må jeg svinge inn, men det er gutta boys her, må jeg nesten kjøre på forbi først. Sånn, kommer jeg inn nå da. Åhå, her tror jeg faktisk vi bare bruker enter-knappen. Dropper de erfaringspoengene. Beklager, for jeg hater å kjøre inn disse rare greiene der. Men det ble ypperlig. Vi fikk 10.943. Vi er fortsatt nivå 11. Dyktig arbeider. Så da er vi oppe i 17.000. Så da har vi i hvert fall råd til å betale for lånet når det kommer. Skal vi se. Her har vi alle tre på oppdrag. 10 timer til Simone kommer inn. 1 time til Halina,
Og Daniel, han leverer om 14 timer. Så de Halina som faktisk har best gjennomsnittsfortjeneste per distanse. Utenom meg da, selvfølgelig. Men det jeg tenker vi skal gjøre nå, neste gang med penger og sånn. Hvis vi ser inn på her, så har vi 54.000 igjen på det der. Så hvis vi får vekk det, så er det 2888 per dag som forsvinner. Så jeg tror vi skal prøve å komme oss dit, sånn at vi får... ja, får vekk det lånet. Nå ser jeg at vi allerede kjørt i 20 minutter her. På videoen, 21 faktisk. Så det jeg tror vi skal gjøre nå, det er... Den er ikke vits å ta. Den er veldig lang. Ja, så det tror vi skal ta og gjøre. Jeg tror kanskje vi skal ta den der, nei. Viktig levering. Og tung og bred last, ja. 47.000. Jeg må være inne til søndag. Klarer vi det da? Det tror vi skal gjøre. Det er å gå tilbake inn i bilen vår. Kjør. Skal vi se på søvnbiten. Ja, det var jo ikke det verste det da. Egentlig. F6. 9 timer gjenstående kjøretid. Vi skal ta og komme oss av gårde og få rett og slett få sove litt. Samme bilene, tror jeg. Da skal vi bare kjøre rundt kvartalet her, og ned på verkstedet der, sånn at vi får sove. Nære bilforhandler, faktisk. En DAF-bilforhandler. Nei, for jeg tenker, hvis vi bare søver nå, så er vi fullt, helt utkvilt. Så det er bare daffa som tar det. Ja, selvfølgelig. Ok, jeg kan kvile her midt på plassen. Greit. Så skal vi kikke litt mer på, for nå er vi helt utkvilt. Halina, 2800, flott lån på totalt 8600, ja. Det visste jo vi kom. Men, Nederland. Skal vi se. Amsterdam, Malmö. Det høres ut som en fin tur. 43,65 euro per kilometer. Det er viktig levering og tung og brei last. Så vi skal ta oss og plukke opp den. Det er LKW den står hos. Så skal vi bare rigge oss ut igjen herifra. Kom oss av gårde og få plukke opp den. Så skal vi ta og starte på den etappen der neste episode, tenker jeg. Jeg regner med at vi... jeg har vikeplikt. Ok. Jeg regner med at vi kanskje klarer å kjøre hele veien på en episode. Hvertfall med denne bilen her som trekker ganske masse bedre. Og jeg tror nok veien også vil være ganske bra opp til Malmø. Jeg håper i hvert fall det. Vi kjører i hvert fall Amsterdam, ned her, Bremen, Hamburg, opp til Kolding. Så skal vi mest sannsynlig... Ja, jeg vet ikke om vi kjører her, kanskje. Ta ferge over der. Og så opp til København. Så da får vi utforske, og så over til Malmø. Ja, jeg tror det blir en bra... Bra, fin tur, altså. Og da kommer vi oss til Sverige også. Der har vi ikke vært enda. Så det blir gøy.
Så nå har vi 10, ja, 11 timer kan du si med kjøretid. Så det er bra. Da skal vi inn her. Plukke opp leveransen. Åh, stoppet litt for tidlig. Sånn. Malmö. Ja, det ser ut som vi skal ta ferge der. Så den er grei. Så da er det helt der borte, ja. Åh, her er nok en trykktank. Det ser sånn ut altså. Tror jeg har kjørt en del av disse trykktankene nå rundt omkring i Europa. Sånn. 13 timer og 19 minutter til vi er fremme i Malmö. Så da kjører vi denne her bort til utgangen. Så tar vi rett og slett og starter der neste gang. Men da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Setter veldig stort pris på. Så får dere ha en fortreffelig kveld videre, og så snakkes vi på i neste episode som kommer på tirsdag. Ha det bra!